Hei, nå skal vi vise hvordan vi kobler opp en Flowstop Easy med to trådløse sensorer. Først så tar du en sensor, setter inn et batteri. Da får du et pip som viser at sensoren nå er tilkoblet strøm. Så kan du sette på lokket på den sensoren. Da er den klar til å kobles på en styringsboks. Gjør det samme med nummer to. Tar batteriet, setter i pip som indikerer strøm til sensor, setter på lokket på nummer to. Så går vi til hovedboksen, som nå lyser grønn. Ventilen er åpen. Så holdes on-set-knappen nede inn til det lyser i to lamper og gis et pip. Når de to lampene lyser, så trykker du en gang på set-knappen sensor. Den kvitterer med to pip. Da er den tilkoblet Flowstop Easy styringsboks. Så gjør vi det samme med nummer to. Holder on-set-knappen nede. Lyser i to lamper, pip. Trykker da en gang på set-knappen på sensor nummer to. Kvitterer med to pip. Da er den tilkoblet Flowstop Easy styringsboks. Nå kan vi teste sensorer med styringsboks ved å trykke på off-knappen. Da stenges ventilen, og Flowstop Easy styringsboks går i rød modus. Skal vi ha den tilbake og åpne, så er det kun å trykke på on-knappen. Så åpnes ventilen, og Flowstop styringsboks er grønn. Så kan vi teste utslag med å touche litt vann på sensorkabel. Da slår styringsboksen ut, ventilen stenges, og det gis lydsignal. For å nullstille den feilmeldingen, så må du gå til den aktuelle sensor som har slått ut, trykke en gang på set-knappen på den. Den kvitterer da med to pip. Så gås det til styringsboks og trykker on en gang på den. Da åpner ventilen, styringsboksen er grønn, og alt er i orden. Takk!